Isen brekker opp i midten av juni i området ved Maud og fryser til i månedsskiftet september-oktober. Skroget ligger med ca. 10 grader slagside mot babord. Styrbord, rekke og bau stikker over vann, mens babord midtskips ligger ca. 2 meter under overflaten. Det ble laget hull i isen ved babord side akter, og fra dette punkt ble skroget inspisert. Vi beveger oss babord akterover mot roret. Plankene som stikker ut fra skroget er deler av ishuden. Både ror og propeller er intakt. Begge deler er hentet fra fram, foruten også ankervinsjen. Vi ser her rorsjakten, hvor roret ble heist opp når skuta satt fast i isen. Ishuden har løsnet på deler av skroget, men under kan vi se eikeskroget og natingen mellom bordgangene. Deler av dekksplankene er ødelagt av isen, som blir over 2 meter tykk midtvinters. Hele dekket blir frosset inn, og når isen brekker opp i juni og slipper landfeste, oppstår det skader i dekksområdet. Sjøtemperaturen er rundt 0 grader i oktober, og vi observerte underkjølt vann som tåke nede i mellomdekksområdet. Ved babord side midtskips sto en del av en mast nede i bunnen. I dette området hang også deler av fremre masterigg utover skutsiden.
Den karakteristiske baugen levnet ingen tvil om hvilket fartøy vi hadde foran oss. Ankerkjettingen kommer ut av baugen og forsvinner utover bunnen hvor ankeret skal befinne seg. Skadene som vi her ser er godt over vannlinjen på skroget. Skroget står lett på bunnen med lite sideforskjøtning. Isforsterkningen i baugen er karakteristisk, samme type beskyttelse som vi kan se på Fram i dag. På bunnen rundt skroget ligger gjenstandene fra Maud delvis skjult i bunnmassene. Hele skroget er grodd over med sjøgress, noe som må fjernes før berging og etablering av pongtonger kan foregå.